det er en røff en vakt på. Vi er ute og gjør et markøroppdrag mot franske alpjegere. Vi skal gjøre et kjapt ildoverfall, og så skal vi trekke oss ut. Det står antageligvis to biler der fremme. Vi hørte noen biler i sted. Nå sitter vi og venter. Og så skal vi trekke inn og gå i stilling. Trekk ut! Vi må lenge ned bak. Antageligvis er vi ute i banen. Så vi prøver å være litt kjappe. Nå kommer vi oss vekk her i dag. Vi er i hvert fall vekk av dem. Så de legger seg ut og sover med en gang.